Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode av den norske Minecraft-guiden. Jeg håper alle sammen har en fantastisk dag. I dag så blir det en litt kortere og enklere episode enn det vi vanligvis har her i gården, og det er fordi jeg skal reise bort i helgen. Da en liten langhelg ferietur med familien min, så jeg har ikke så mye tid for å få på plass denne episoden, så mest sannsynlig så blir den ikke like lang som alle de andre, men det gjør ingenting, og som vi kan se bak meg her sånn, så fungerer Iron Farmen vår meget, meget bra. Vi fikk den på plass til slutt, og jeg har ikke hatt den aktiv så veldig lenge siden sist, men jeg hadde en liten AFK-session på en halvtime, og her har vi tre fulle stacks. Hvis vi hjelper han litt, så får vi tre fulle stacks. Og vi kommer til å trenge litt grann jern i dag, så jeg tar med i hvert fall en stack derfra. Denne kommer jo bare til å gå i bakgrunnen, mens vi holder på med et lite koseprosjekt som vi skal få til i dag. For planen i dag er faktisk å kose oss med et lite miniprosjekt. Vi skal sette opp vår første steingenerator, og vi skal se på forskjellen på en cobblestone-generator og en vanlig stone-generator. Cobblestone og stone-generatorer er ikke noe vi har snakket noe særlig om i Minecraft-guiden tidligere, men vi kan begynne med det aller enkleste, og det er hva er det vi trenger for å lage en sånn type generator som jeg snakker om. Jo, vi trenger lava, og vi trenger vann. Vi vet allerede at hvis vi heller vann over lavakilder, så får vi obsidian. Men hva skjer hvis vi heller vann inn i rennende lava? Jo, da får vi cobblestone. Og med denne kunnskapen så kan vi faktisk sette opp en veldig, veldig enkel automatisk cobblestone-generator. La oss sette opp en her, bare midlertidig, for å demonstrere. Vi graver ut fire blokker bortover sånn. Graver en blokk ned der sånn, og så plasserer vi vannet på høyre siden her. Og grunnen til at vi fjerner en blokk her, er for at vannet skal kunne renne ned, for hvis vi ikke gjør det, se hva som skjer da. Da renner vannet hele veien over, og det vil ødelegge lavakilden. Så, vi graver fire blokker på tvers, og en blokk ned på den ene siden, og så plasserer vi vannet der, ok? Lavaen på andre siden her, og se hva som skjer i midten her nå. Boom, cobblestone. Så hvis vi graver ut den blokken her nå, steller oss helt inntil, så kan vi grave. Og da så vi den hoppa inn i lavaen, og det vil skje innimellom, men stort sett, der mistet vi en til. Og enda en, kom han, kan jeg få en? Der fikk vi vår første. Og oftere enn ikke så vil cobblestone hoppe rett inn i inventaret vårt. Vi kunne også satt opp selvfølgelig en minecart med hopper, eller en vanlig hopper under oss. Eller rett under steinen her faktisk, som ville plukke opp steinen enda raskere. Så, som vi ser nå, allerede oppe i 20 blokker. Mina gratis, egentlig. Vi har fått tak i de uten at vi har måttet ødelegge noe terreng, eller gå caving, eller starte en stone quarry. Så det er cobblestone-generatoren. Rennende vann møter rennende lava. Ok? La oss se hvordan vi kan konfigurere denne, sånn at vi får en steingenerator, altså vanlig stein. Alt vi trenger å gjøre er å igjen sette opp en liten kilde med rennende vann, sånn som dette. Og over denne så kan vi plassere en lavabøtte, slik som dette. Dette igjen den, så lavaen ikke renner ut. Og der så vi at når den rennende lavaen treffer toppen av vannet, så får vi vanlig stein. Og da kan vi bare stå her og mine så mye stein vi orker. Og det som er fint,
er at hvis vi tar og bytter fra Silt-Touch-pickaxen vår til en helt vanlig pickax, så er dette en kobbelstein-generator også. Ups. Bare pass på at du ikke kommer for nærme, sånn at den treffer deg i hodet. Vi kan for så vidt stå her også, det er ikke noe farlig det. Så det vi skal gjøre er å sette opp en ren steingenerator, fordi den da kan doble som en cobblestone-generator. Og grunnen til at jeg er interessert i å sette opp det nå, er fordi vi har planlagt en build, eller jeg har planlagt en build, som skal gå rundt jernfarmen vår. Det skal være et stort tempel som skal omringe hele farmen og dekke den til. Og jeg har planlagt å bruke stone bricks for mye av den, og da trenger vi mye stone. Så, la meg finne et rom. Jeg tror jeg har sett for meg noe som vi kan gjøre inne i hula vår. Jeg skal grave ut et lite område, og så skal jeg vise dere et veldig enkelt design for en ganske effektiv steingenerator. Ok, så vi begynner med å ta ut en blokk her, plassere ned en tønne. Det blir oppbevaringssystemet vårt, og jeg vil ha den stående andre veien. Skal vi se, kan vi rotere deg på noe vis, eller kommer du alltid til å være med den veien? Ok, det får bare være. Så tar vi ut en blokk bak her. Her skal vi plassere inn en hopper. En hopper oppå der igjen, og 2, 3, 4, 5. Og grunnen til at vi har 5 hoppere er fordi det er så langt vi kan rekke når vi står helt inntil den blokken her sånn. Så rekker vi den steinen, men vi rekker ikke lenger enn dit. Så det er maks rekkevidden vår da, kan du si. Og det neste nå er å bygge opp en rad med blokk. Her sånn, og vi kan bruke egentlig hva som helst. Og så skal vi se, to blokker der, og glass rundt sånn. Og tanken er at vi står her og miner, og for å hindre vannet i å renne ut og dytte oss bak, så plasserer vi et skilt der. Så kan vi hoppe rundt på denne siden. La oss plassere to blokker ut sånn. Og så kan vi plassere en rad med blokker her, og en rad til. Slik. Plasser inn vannet her, og vi har en bøtte til sånn. Så vi har rennende vann over hopperne, ok? Så kan vi plassere en rad med glass her sånn, og det må ikke være glass, det er bare jeg liker å se hva som foregår. En rad med blokker her, og skal vi se, vi kan fylle igjen bak oss med stein, slik, og en rad med glass her også, og så kan vi hoppe opp en til, og på toppen av dette, la oss tette en på siden der med noen steinblokker. Så plasserer vi en lavakilde i midten bak her sånn. Og da ser vi at lavaen vil renne over og ned. Og etter hvert spre seg utover på begge sider og danne steinblokker. Og da kan vi bare stelle oss her sånn. Holde venstre klikk inne. Og grave. Og så vil den reforme disse steinblokkene, og alt havner i tønna her nede. Så enkelt er det, og til slutt da, så kan vi bare pynte litt rundt her med et par blokker. Pass på ikke ødelegge lavakilden der. Sånn, sånn, og sånn. Og så er det bare tett igjen på hver side, eventuelt putte inn noen blokker for dekorasjon, hvis man vil det. Sånn. Ja, fikser det senere. Og jeg må fikse den siden senere også. Og da er det bare å stå her sånn, og grave, og grave, og grave, og grave. Og hvis vi vil ha cobblestone i stedet for, så er det bare bytte til en annen pickaxe. Forhåpentligvis en med litt mer efficiency på. Og da ser vi.
stone og cobblestone. Og så enkelt er det å bygge en kombinert stein- og cobblestein-generator. Vi er straks ferdig med episoden, men før vi avslutter helt, la oss stikke bort i jernfarmen og ta en titt på hvor mye jern den har produsert mens vi har bygd generatoren vår. Forhåpentligvis litt grann. Jeg har ikke holdt på så veldig lenge. Cirka en halvtime, 40 minutter eller noe sånt, tror jeg har brukt så langt. La oss se. Her har vi en jerngolem til. Vi tar med han. Trommevirvel, takk. Og se der, vi har et lite skelett som har forvillet seg inn. Jeg tror vi hadde to... Jeg tok ut en stack. Vi hadde tre, og så tok jeg ut en stack. Så vi har tre stacks til på cirka en halvtime. Ganske effektivt, faktisk. Jeg er ganske fornøyd med det. Men det er dessverre alt jeg har tid til i dag. Jeg beklager at det er en såpass enkel og kort episode denne gangen. Jeg håper du likte den likevel. Jeg håper du får nytte av en stein-slash-kobbelstein-generator i din verden. Lykke til med å bygge en. Tusen takk for at du har sett på episoden. Hvis du likte den, husk å gi den en tommel opp. Abonner for flere Minecraft-videoer fra meg. Ha en riktig god helg, og så ses vi i neste episode. Ha det bra, folkens!